jenta samlet favnen full av blomster og brakte dem til barnet i krybben og brann. Nei. Brann. Hun var brann. Og barnet strøk med de små hendene over dem. Og ikke hopp over dem. Og lå til jenta. Aha. Var jul springer julerosene fram like strålende og klare som på den første. Den første. Nei, den første. Første Første dag.